Kjære dere, nåde være med dere, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus, i dag på årets 1. mai. Og dagens hellige evangelium er hentet fra evangelisten Lukas i det 6. kapittel. Og der så står det: Som dere vil at andre skal gjøre mot dere, slik skal dere også gjøre mot dem. At dere elsker den som elsker dere, er det noe å takke for? Selv synderne elsker dem de selv blir elsket av. Og om dere gjør godt mot dem som gjør godt mot dere, er det noe å takke for? Det gjør jo også synderne. Om dere låner ut til dem dere venter å få igjen av, er det noe å takke dere for? Også syndere låner til syndere for å få like mye igjen. Nei! Elsk dere fiender, gjør godt og lån bort uten å vente noe igjen. Da skal lønnen deres bli stor, og dere skal være den høyeste barn. For han har god mot de utakknemlige og onde. Vær barmhjertige slik deres far er barmhjertig. Slik lyder Herrens ord. 1. mai er en internasjonal markeringsdag for arbeiderbevegelsen. Tidligere så var den knyttet tett opp mot arbeidernes kamp. Men i våre dager så har dette blitt en dag som også handler om rettferd og menneskeverd på tvers av samfunnstilhørighet eller politisk ståsted. Sånne dager har sin verdi i vår tid, fordi de gir oss mulighet til å stoppe opp og reflektere over de valg som vi foretar. Lever man i pakt med sine idealer? Det er alltid viktig å ha et blikk mot de som er satt i styringsansvar. Og i vår del av verden så er vi privilegierte til å nettopp ha denne muligheten. Men dette bør også da være en dag hvor vi kommer i hu den som bor i deler av verden som ikke har denne muligheten. Jesus gir oss noen tankemomenter i dette utdraget som er tatt ut fra tekststykket som heter Bergprekenen, eller som også blir omtalt som Slettepreken. Og i dette utdraget som jeg nå leste, så er syndere begrep på dem man holder noe imot. For noen som hører dette, så kan dette være enkeltmennesker som har gjort noe mot dem. Og for andre så kan dette også være regimer eller styresett som har gjort at man er på flukt, kanskje. Kanskje alle og enhver av oss har sin egen beretning om dette. De mennesker har kanskje og muligens to iboende drivkrefter i oss. På den ene siden så søker man et perfekt samfunn. På den andre siden så er vi alle så forskjellige at det ikke alltid lar seg gjøre å ha et perfekt samfunn. Men som mennesker skapt i Guds bilde, så er det likevel utfordringen gitt oss at vi er de som skal forvalte det som er rundt oss. I de valgene man har, så er det muligens en tanke om å legge det man grubler på foran Herren i en stille bønn. Men samtidig så er dette også en påminnelse om at ikke noe styrelse eller noen styreform er i stand til å erstatte den rettferdigheten som ligger i Guds rike og nyskapelsen. Og den aller største formen for barmhjertighet er det faktisk Gud selv som ga oss, når han ble menneske Jesus Kristus, led og døde for vår skyld. Dette blir en påminnelse om at den perfekte virkeligheten, hvor alle sine sider blir hørt, er umulig å sette i stand for oss mennesker, men at den ligger der fremme som en nyskapelse i tid og rom av Herren selv. Amen. La oss be. Rettferdig Gud, du har kalt oss til å forvalte jorden og elske hverandre. Vi ber deg, gi oss vilje til å dele dine gaver. La arbeidet vårt bli til velsignelse for alle mennesker, så vi sammen kan bygge et samfunn i rettferd og fred. Til din sønn Jesus Kristus, vår Herre, som med deg, den hellige ånd, lever og råder, en sann Gud fra evighet og til evighet.
og la oss sammen be Herrens bønn. Fader vår, du som i himmelen, la ditt navn holdes hellig, la ditt rike komme. La den vilje skje på jorden som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld, som vi også forlater våre skyldnere. Led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket ditt, og makten være i evighet. Amen. Ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Og Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg sin fred.